På den tiden så var Einar Hanshaug redaktør for Folkets Avis VG. Og de var ikke så veldig begeistret. De syntes liksom homosaken var ikke noe som angikk folk flest. Det var ikke noe man liksom trengte å skrive så mye om. Blant annet så var det sånn at Einar Hanshaug på morgenmøtet til sine redaktører hadde gitt beskjed om at selve den der ekteskaps- eller partnerskapsinngåelsen i rådhuset 6. august, var det ikke? 6. 8. august, 6. august, 93. Det var ikke noe for Folkets Avis. Det var ikke noe som skulle dekkes. Heldigvis så var det jo da utro tjenere på både på fotavdeling og på desken i VG, som da allikevel troppet opp der nede og tok bilde av da Kim Friele og Wenche Lowzow, blant annet. Det var det som var mest interessant, og fikk da presset inn det bildet på en side langt bak i den avisa dagen etterpå. Og en bildetekst om hva det skjedde. Utro tjenere, så ingen klarte å finne ut hvem som hadde gjort hva. Oppvask i redaktørkollegiet dagen etterpå. Dette var klima å jobbe i. Man kan jo også bare lese hva, synes jo det hadde vært noe for Skjevt-arkiv, og bare lese hva Olav Verstå og Erling Bøe skrev. Begge to er avdøde, så jeg skal ikke snakke stygt om dem, men man kan jo bare lese selv hva de skrev om homofile i 1993. Og jeg må jo bare si at man er veldig opptatt av at politiet skal beklage jakta de hadde på homofile, biskoppene skal beklage, ikke sant? Jeg synes faktisk at det er kanskje at det er på tide at norske medier går, altså Vårt Land, VG, altså går tilbake og ser hvordan de har omtalt, skrevet og dekket homosaken. Det synes jeg det hadde vært en fin liten øvelse for dem.